Og her har de første statsrådene så vidt begynt å komme. Noen av dem har stått ute i foajeen her og tatt selfie, som de sikkert har lagt ut. Men dørene åpner altså ikke før klokka 20 for publikum. Og veldig mange av de som skal hit, de står jo også utenfor valglokalene og er listebærere. Men jeg står her med en av de unge på Stortinget, Mathilde Tybring-Gjedde. Du er 28 år, og du har sittet nå for selveste utenriksministeren på Stortinget. Men ditt mandat i Oslo 5, mandatet, det er usikkert for spent. Det er jo veldig spennende. Jeg ønsker jo virkelig å kunne fortsette å jobbe for mine hjertesaker. En klimapolitikk som kutter utslipp, men bevarer velferden, og en god skole, som jeg har jobbet mye med. Og ikke minst også en rusreform. Så det er jo mange saker hvor jeg mener at det er viktig å ha unge representanter, og håper jeg får muligheten til å fortsette. Og det er det som du synes også er spennende ved dette valget her, at det er mange mandater som er usikre, og også den nye generasjonen høyrepolitikere står utsatt til hvis dere gjør et dårlig valg. Hva har det å si for partiet? Det har mye å si, fordi at vi jobber jo alt vi kan for at Erna Solberg skal fortsette som statsminister. Men det er fortsatt veldig viktig at Høyre blir størst mulig. Fordi vi har mange unge, men også den generasjonen som skal bygge en sterk profil i Høyre de neste årene, som er på sånne vippeplasser. Sånn at det har en betydning da, at folk drar ut og stemmer nå før valglokalene stenger. Og da venter vi på at salen skal fylles opp her, som dere ser, ganske tomt så langt.